Hei, i dag skal jeg vise hvordan du kan få mer minne på Dropbox. Gå litt inn på websiden. Så hvis du finner da ikonet her nede, så høyre klikker inn, så kan en gå og på websiden. Når en kommer inn på den, så i her så viser det Space. Klikker en på den, så kan en få forskjellige måter å gjøre. Jeg har 31 GB, det er noe oppspart. Det er så 25 var før jeg kjøpte en telefon av et merke som var assosiert fra Dropbox. Men i hvert fall den, du kan komme opp til altså 500 MB per den. Den kan være grei å dele mellom, så hjelper det i hvert fall på. Nå skal jeg invitere en venn der. Nå har jeg slått inn en gmail-adresse, eller en mail-adresse. Aksepterer med Enter, og så her kan jeg skrive via altså Enter på plass. Så trykker jeg en send på den. Og da er det en som får en invitasjon, som jeg kan se på etterpå.